Det finnes mange drømmer der ute. Små og store. Noen drømmer om en fagott. Eller fem. Fordi nesten ingen spiller instrumenter lenger. Og et musikkorps blir jo bedre jo større mangfold er. Har du en idé som kan glede ditt nærmiljø? Det starter med en søknad. Det var så hyggelig.